Jeg reiste til Hovden for å være med på den første Norgescupen. Jeg hadde jo så klart noen mål, og jeg gleder meg sykt til å begynne å hoppe litt igjen. Etter å lande det trikset jeg skulle ta, sånn 25 ganger, så klarte jeg jo selvfølgelig å rote til litt i runnet mitt, når det faktisk gjelder. Nå har han tatt av seg brillene, og han gjør en dobbelt kork 1080 safety grab, men han går dessverre ned. Ser ut som han trenger litt hjelp. Men sånn er det i sporten jeg driver med, flyski. Man må rekne med at man kan slå seg litt. Kjipt, så klart, men det er en del av gamet.